var humorn vassere på 90- og 2000-tallet? Var det mer lov til å gjøre ting? Var det mindre kanselleringer og mindre krenk? Altså, det så vanskelig å si det der. Jeg fornøyd nå, jeg, med hvordan situasjonen men det jeg vet jo at, det forteller Bård også, at når unge folk gjester nytt på nytt, la oss si leder for politiske ungdomspartier, så de ganske nervøse etterpå. Kan ikke du klippe ut det? Det som ble sagt her ble feil. Ta bort det. Jeg kommer til å få så mye pepp i. De synes ikke det noe gøy, de andre i ungdomsorganisasjonen. Så det finnes en uro rundt det, at man, det mer bråk å få. Da. Så sånn sett så det, det har det skjedd et eller annet. Ja, definitivt. Det har det. Så, mens idealet da vi holdt på var liksom, det må du tåle. Da får du skru av TV-en da, hvis du blir irritert. Det var liksom, det som du iblant ser folk skrive på sosiale medier nå, det var på en måte et allment refreng da. Ikke jo grenser da, selvfølgelig. Mm. Men det var mer en sånn spirit at humor skal være sprø. Og det ikke for alle dette her, det var noe alle var enige om. Mm. Og det gjorde at man, iblant så gikk vi jo overstreken åpenbart da, gikk alt for langt og sånn. Og vi var hele tiden følelsebordet at snart, og noen kommer og arrestere oss. Hvor kan holde på sånn? Så du var mer redd for å bli arrestert enn å miste jobben. Ja, egentlig. Og der, jeg snakket med Tore om det, fordi da vi begynte, og delvis da Tore og Sagen og de begynte, så var det sånn, kom i kringkastingsrådet, det var liksom, jeg var noe av det feteste du kunne gjøre. Da har det vært det der treigingen i rådet, ikke sant? Ja. KRF-folk, who cares, liksom. Så ja. Fikk kjeft der, det var liksom klapp på skulderen og stas. Men i dag er det ikke sånn. I dag er det ikke noe pluss. Å få forsiden av VG eller komme i kringkastingsrådet, da blir det bedt om å dempe deg litt. Jeg tror 5080 og det der animasjons det norske grønnsaker som hadde den der jøde jeg husker ikke det var et eller annet sånn vits om det. Ja, stemmer det. Ja, jødesvin tror jeg. Som du trakk hele tiden. Ja, og det er, da etter det så var det sånn nå demper vi den der knallhare satiregreia. Og det kan jo liksom le litt NRK at jeg er feig og sånn, men husk at de forholder seg. Jeg prøver å se litt stort på det. Akkurat som at banden aldri skjønner plateselskapets vurderinger. De skal jo tjene penger, ikke sant? Og derfor er det jo plateselskap, folk er duster og sånn. Mm. Og NRK er duster. Men jeg tenker ikke sånn, de forholder seg til en eller annen realitet. Kanskje det er lurt å være litt redd. Fordi da får de, mister de denne legitimiteten i det politiske miljøet. Hvorfor skal de være så fæle og holde på med den type humor? Det skal lage noe for alle. Nå skal vi se på neste runde med bevilgninger her, kanskje, og litt sånn. Det er vel det. Ja, men det er vel også noe det her med omdømme. Altså, jeg føler sånn der, at det er blitt så ekstremt mye viktigere for store bedrifter spesielt. Liksom, å ha et godt omdømme er liksom prima. Altså, det, jeg vet ikke om det var det samme før. Liksom, du har hatt godt omdømme, var det ikke nødvendigvis kanskje litt negativt til meg? Jeg vet ikke. Det er vel en profesjonalisering da, på en måte. Plutselig har det kommet noen folk som har tatt noe utdanning og merkevarebygging og kan liksom mer om det. Og så kan man diskutere om de tar feil eller ikke, men de har i hvert fall fått mer innflytelse på, det er mer nervøsitet ja, rundt hva man kan si. Det merker jeg også. Nå gjør, det er ikke bare NRK og offentlige institusjoner, men private selskaper også er veldig nervøse for negativ omtale. Så det er derfor du ser liksom, ja, før da var jo på en måte banker var jo sånne reaksjonære, konservative gubber, ikke sant? Mm. Nå er de veldig pride-flagg overalt, ja. Og det er full rulle på det liksom. Så det er jo på en måte veldig flott da, men det er jo, er jo selvfølgelig gøy er det ikke da, akkurat hvis det er det som er målestokken for hva som burde være mer og mindre. Men det blir så utrolig sånn skinnelig, sånn at alle er så jævlig opptatt av omdømme, og sånn, det er nettopp sånn der, det har jeg jo sagt flere ganger, sånn der, når de er store bedrifter plutselig er jævlig opptatt av pride, tenker ja. Sånn, hvis jeg har vært, jævlig, vært i pride-bevegelsen og veldig aktiv, tenker jeg sånn, hvorfor er Nordea så fryktelig interessert i dette her nå? Det her, Jeg tror faktisk homobevegelsen ikke er så glad for det heller. Fordi, jeg har sett det, at det er noen kritiske stemmer der. Så, men jeg vet ikke, på en måte så er det jo, savner jeg litt mer sånn, eller alle savner jo litt sånn friske stemmer, og hvis du spør folk hvem synes du er kul i Norge, så er veldig mange synes Trygve Hegnar er fett. Ja. Fordi han snakker rett fra lever og sånn, så det interessante med det er at det oppstår en slags vakuum, hvor folk føler behov for at noen må si det litt mer sånn som det er, i stedet for at de sier det sånn som det burde være. Så jeg synes, der fikk jeg noe så veldig urolig når det gjelder sånn woke eller politisk korrekt, at jeg føler nå for eksempel, nå føler jeg igjen at det dras i retning av, kan vi ikke kalle en spade for en spade litt nå da, et par år? Nei, jeg føler det langt igjen der nå. Sier du det? Ja, det er sånn, både med meg selv også, at jeg tar meg selv og liksom blir feig ut innimellom, og gjester også som ikke tør å si liksom,
disse belastede ordene, så jeg må si det for dem innimellom da. Ja, sånn det. Sånn der, sånn, og... Hvilke ord det da? Ja, det jo som negerarbeid da. Det sånn, den forrige gjest jeg hadde der, som, ja, det var her det ordet som, de, som ble tatt opp i sånn jobb, så måtte jeg si det. Så, de som har fått med seg saken, ikke sant, de, det var jo den greia som rullet opp. Ja. Og det litt liksom sånne, bare sånne ting at det kan man ikke bare si ordet hvis man snakker om diskuterer det. Liksom ja, hvis man skal omtale det ordet som har blitt brukt, er det du mener, at vi ikke engang tør det? Ja, det, ja, det, er, det er litt på det nivået der også, sant? Ja. At, at man, man gjør det bare... Men du kan jo være enig i at det ikke er noe gærent å slutte å bruke N-ordet. Selvfølgelig. Ja, ikke sant? Men man må ikke være redd for å liksom, bruke det hvis man snakker om det. Altså, altså på en måte, man trenger jo ikke å... Trenger ikke å altså, jeg bruker det ikke... selv. Altså, som måte, man må ikke være redd for å si det hvis det er liksom, i kontekst eller i sammenheng man snakker om det. Nei, ikke sant? For det har vært noen tilfeller i USA hvor folk har brukt sånn retard som et eksempel på et ord vi ikke kunne bruke, og så mistet man jobben i Netflix, en eller annen sånn historie, er det ikke det? Jo, også... Men i Norge har det vel ikke kommet hit, men det er en menneskelig psykologi, fordi hvis du først føler at disse ordene er stenket,